Nikolai, har du hatt en fin sommer? Hatt en veldig fin sommer. Vært i Hellas, to uker med hun jeg sammen med. Så vært på litt på hytta og storkost meg. Hatt ferie og vært deilig. Er du glad for en ny sesong? Ja, veldig glad for en ny sesong. Det er bra og gleder meg. Mm. Hva er din favorittreningsøkt? Favorittreningsøkt? Kanskje litt, litt skudd og litt fotball til oppvarming og nå kommer kake og litt kaffe, så det er deilig. Har du noen lykketing som du må bruke på kamp? Ikke noen lykketing. Aldri hatt det heller? Nei, ikke. Hvis du var allmektig for en dag, hva ville du gjort da? Jeg ville vel hatt morsomt. Jeg ville vel... De jeg kjenner rundt meg også, at de har vært med på mye gøy og skaffet lappen til både Bård og Anders, så slipper jeg sitte hver gang. Skulle kanskje Erlend Mamlund litt halsmusikken min litt bedre, eller så hadde jeg ikke fikset på som de andre tingene. Jeg hadde bare kost meg. Ja, det hadde vært en bra dag, det. Ja, kjøpt meg de tingene jeg hadde lyst på, bare gått og kose meg. Mm. Favorittfremkomstmiddelet ditt, hva det for noe? Bil. Ingen spesiell type? Nei, bare en kul bil, da. En kul bil. Ja. Var du god på skolen? Nei. Nei? Hva var favorittfaget dine, hvis du hadde noe? Gym. Gym? Mm. Vil du ha historie- eller geografispørsmål? Har du noen gymspørsmål? Var det gode, da? geografi. Geografi? Ok, vi kan ta en ganske grein. Hvilket land grenser Norge mot? Sverige og Russland og Finland. Helt riktig. Hva er dine ambisjoner for sesongen? Jeg må dra dette lasset, som vi kaller det, og få spille mye. Være med både forsvar og angrep, og få en rolle i laget som en av de som styrer. Mm. Nå har de vært på noen turer, både innenlands og utenlands. Har du noen historier du har lyst til å dele med oss? Nei, jeg tror vi holder øynene av de laget, men det... Nei. Ingenting? Nei, ingen historie. Hmm. Det er jo da en spørsmålstafett som vi har gående. Så jeg har et spørsmål til deg fra Marius Plasterud. Han lurer på, hva er ditt livs flaueste øyeblikk? Så mye flaue øyeblikk, ass. Jeg synes sånne ting som det her er ganske flaut, men ellers så har jeg ikke noe gjort noe sånn super... Det er rett og slett dritt meg ut, ass. Men som jeg kom på, i hvert fall. Nei. Det går ganske rolig for seg. Skal vi få lov til å stille et spørsmål videre til Martin? Til Martin? Ja, kan jeg spørre han om... hvis han ikke skulle helt på et annet fotballdag i National, hvilket fotballdag skulle det vært? Takk skal du ha. Vær så god.